Der var det, ja. Skal du på KFC nå og spise kylling? Hæ? Skal du inn der og spise? Nei. Nei. Da skal vi på Svensen og spise is. Svensen? Svensens? Ja. Men der har vi vært. Der har vi vært og spist. Oi, se på de. Mm. Gå opp? Ja. Nei, vi gidder ikke det. Det er så langt opp. Thank you.
kommer ju du igen. Mm. Nej, vi säljer den. Ja.